Så kommer vi til det som kanskje mest aktuelt for pasientene, nemlig kan fatigue behandles? Men før vi stiller det spørsmålet, så bør vi kanskje stille følgende spørsmål. Bør det behandles? For hvis det sånn at fatigue forsvinner innen rimelig tid, eller dersom fatigen egentlig ikke har noe særlig konsekvenser for hvordan vi lever livene våre, så er det egentlig ikke nødvendig å bruke mye ressurser på å behandle dette her. Men hva vet vi da om dette? Det vi vet er at fatigue, hvis vi måler det et halvt år etter skaden og følger pasienten over år, så har undersøkelser vist at etter 5, 7 og de lengstvarende undersøkelsene var 9 år, så er andelen av pasienter som har fatigue, den er der omtrent på samme nivå, sågar litt høyere i enkelte undersøkelser. Jeg har møtt pasienter som har hatt skade for 15 og 20 år siden og har fatigue, og det har de minst på samme nivå som de hadde da de fikk skaden sin. Så dette er et varig problem. Dessuten har det konsekvenser for deltakelse på alle livets arenaer, det være seg familieliv, sosialt liv eller arbeidsliv. Det er ikke sånn at pasienten ikke prøver å delta på disse arenaene. De gjør det så godt de kan, men de orker det mye mindre, og mange må kanskje oppgi noen av arenaene, og noe av det som kanskje ryker fortest, det er deltakelse i arbeidslivet. Det kan bli for krevende. Og da får det også en del emosjonelle konsekvenser i form av depressivitet og bekymringer for fremtiden, og om man egentlig blir bare sykere etter hvert. Så over til behandling. Vi har dessverre ingen kurativ behandling, og det er ikke så rart, for vi vet jo ikke helt hva dette kommer av. Og kanskje er det flere ting som virker inn på fatigen vår. Det vi prøver å gjøre, det er å hjelpe pasienten til å bruke den begrensede energien de tross alt har på en best mulig måte, og til å rekke til mest mulig av de aktivitetene som de prioriterer. For prioritere, det må de gjøre. De har ikke energi til alt de gjorde før skaden. Vi prøver dessuten å forebygge at de stadig får forverring av sin fatigue. Ofte er det jo sånn at pasienter har en del dårlige dager fulgt av en god dag, og da vil de gjerne gjøre opp for at de ikke fikk gjort noe på de dårlige dagene, og så tar de solid i og går i kjelleren energimessig. Slik aktivitetsregulering, som vi kaller det, gjør vi blant annet ved å gi pasientene mulighet til å bruke dagsplaner og ukeplaner, hvor de plotter ned aktivitetene sine, og hviletider, sånn at de får brukt energien sin mest mulig over hele døgnet, og ikke bare på begynnelsen av dagen. Så driver vi med noe som heter psykoedukasjon, som er det jeg egentlig driver med her også, nemlig gir informasjon om sykdommen, om tilstanden fatigue. Det gir vi både til pasienten, til pasientens pårørende, slik at de ikke tror at pasienten er lat, noe som jo forekommer, og til arbeidsgiver, sånn at arbeidsgiver kan tilpasse arbeidsdagen for pasienten med redusert energi. På denne måten så kan vi redusere pasientens stress og bekymringer, og er det noe som suger energi, så er det jo stress og bekymringer. Vi gir også pasienten mulighet til avspenningsteknikker. Det brukes mindfulness, qigong,
yoga og den slags, for at patientene skal lære seg å hvile og hente seg inn. Så vil en del patienter trenge behandling av en del av de komorbide tilstandene, for eksempel søvnforstyrrelser, smerter og depressive tilstander, ikke nødvendigvis med tabletter. Det brukes like gjerne kognitiv atferdstekniske tilnærminger for å komme depressiviteten til livs, og lyskassebehandling for eksempel ved visse typer søvnforstyrrelser. Medikamenter er dessverre et foreløpig litt skuffende kapittel. Det er gjort forsøk med en del medikamenter, til dels medikamenter mot depresjon, medikamenter som brukes ved visse søvnforstyrrelser, da tenker jeg på narkolepsi, og også medikamenter som brukes ved ADHD. Foreløpig er det ikke kommet noe medikament som generelt anbefales brukt ved fatig. Og det er ikke noe medikament som kurerer fatigen, kun medikamenter som kan dempe symptomet. Fysisk aktivitet, der er det gjort undersøkelser. Ingen viser egentlig at fysisk aktivitet hverken hjelper så mye på fatig eller øker fatigen, så lenge den fysiske aktiviteten er tilpasset den enkelte. For det må den gjøre. Her er pasientene veldig ulike. Noen tåler å være i en del aktivitet fysisk, andre ikke så mye. Vi bruker det likevel på Sunnaas, fordi det gir generell velvære å kunne være i fysisk aktivitet, og det kan også forebygge depressivitet hos en del pasienter.